Velkommen til utdannet.no, Norges nye portal for nettbaserte kurs, og mitt navn er Espen Føgstad. Dette kurset laget for deg som har lyst til å lære å bruke Google Dokumenter, en gratis tjeneste fra Google. Kurset 1 time og 15 minutter langt, og dekker alt du trenger for å komme raskt i gang. Det første du lærer i kurset hvordan du får tilgang til Google Dokumenter. Deretter lærer du å lage et dokument bestående av tekst, bilder, tabeller og illustrasjoner. Du lærer også å lage topptekst, bunntekst, sidetall og innholdsfortegnelse. Videre lærer du å dele, samarbeide og eksportere et dokument. For å kunne gjennomføre dette kurset må du ha grunnleggende datakunnskaper. Kurset holdes på norsk og basert på den norske utgaven av Google Dokumenter. Velkommen!